Vi er på Hartvig Nissen Gymnasiet. Det er simpelthen her, Skam er optaget. Og vi har en aftale med skolens rektor. Vi har simpelthen fået lov til lige at komme ind og få et lille indblik i, hvordan hverdagen er her på gymnasiet, efter at serien er blevet så populær. Og hvis man lige kigger herover, så kan man måske kende den her bænk. Det er jo her, Isak og Eben og Emma sad og røg en joint. Og hvis man kigger herover, så vil man faktisk kunne se nogle af de bænke, hvor pigegruppen har siddet en hel del. Hanna, du er rektor her på Nissen. Hvordan har I kunne mærke, at der er kommet større interesse omkring jeres gymnasie her, efter Skam er blevet sendt? Altså, vi mærker jo, at i Norge så kender jo alle til vores skole nå. Så når jeg og mine lærere fortæller, hvor de jobber, så har alle næsten alle norske ungdommer et forhold til skolen vår. Og i tillegg til det, så er det et ret interessant fænomen, at vi har i hele høst har det kommet unge dansker med båten fra København op hit for at komme og se på skolen. Vi ser dem sådan i gata ret udenfor her, at de kommer i grupper på sådan 3, 4, 5 stykker, og så står de der og på en måte, ja, vi ser det, at de på en måte ikke er vores elever, fordi opfører sig på en lidt anden måde. Og så går de gerne ind i skolegården, og så tager de nogle billeder af sig selv, nogle selfies foran byggevården. Har I vafler? Hvad? Har I vafler? Nej, desværre. og hvordan påvirker det da jeres elever? Kan de mærke, at der er større interesse? De mærker det nok. Altså alle som er knyttet til skolen mærker jo, at vi er omtalt mye mere. Men de fleste av de, altså det som nå kalles skamturistene som kommer hit, de er jo høflige og hyggelige og oppfører seg ordentlig. Men vi har gitt beskjed til alle lærerne våre at hvis det går fremmede personer inn i bygget, så ber vi dem høflige om å gå ut igjen. Fordi vi er veldig opptatt av at undervisningen skal gå som normalt, og at elevene er her for å lære. Og I har jo faktisk også noen av skuespillerne gående her på skolen. Ja, det har vi. To av de sentrale nå i den serien som gikk nå i høst, altså her i Norge, de er elever her på skolen, og vi har et mål om at de, når de er på skolen, så er de helt vanlige elever, og at de ikke skal møte fans på en måte rett utenfor klasserommet sitt. Og jeg har jo også noen tidligere elever fra jeres dramalinje, som jo er blevet en del av serien. Ja. Synes du, serien giver et realistisk billede af, hvordan de norske unge er? Altså, serien er jo speciel i den forstand, at det er ingen voksne personer med. Altså, vi ser næsten aldrig lærerne, eller liksom kuttes for bare liksom, bilpartiet. Og det er ingen af dem, som har forældre, som på en måte er med i serien. Det, mamma kanskje omtales. Sånn at jeg vil jo, altså, jeg vet, at de fleste ungdommer har jo nærmere relationer til sine forældre end det serien spejler, og at det nok er nogen flere regler i de fleste hjem for når man kan være ute og hvilke fester man kan gå på. Det indtryk er, at de unge norske ikke fester fullt så mye som det kan se ut til i serien. Her det ser ut som de er på fest næsten hver fredag eller lørdag, og det tror jeg ikke en gjennomsnittlig elev er. I tillegg til alkoholdrikking og festing, så i hvert fall i deler av serien har det vært mye fokus på at de røyker mye hasj, og det kjenner jeg ikke igjen, og heller ikke politiet i bydelen sier at det, vår skole er ikke spesielt knyttet til det. Peter, du er elevrådsformand her på Hartvig Nissen skole. Ser du Skam? Nej, faktisk ikke. Jeg ser ingen. Så du er den ene norske unge, som ikke ser Skam? Jeg er eneste på hele skolen, jeg er med. Men når man går her på skolen, så bliver man vel en smule påvirket af skamfeberen? Ja, man får med sig noget uanset, og man bliver lidt påvirket uanset. Ja. Hvordan har I kunne mærke det? Altså, vi har jo haft turister, som har kommet, og vi har hørt nogle historier. Det var jo indbrudt her for nogle dage siden fra nogle danske turister, som gerne ville få med sig noget fra Skam. Altså, man hører jo for det meste historier. Skam portrætterer jo altså den norske ungdomskultur. Hvad synes du er det vigtigste i norsk ungdomskultur lige nu?
Altså det er jo russeperioden. Mm-hmm. Det er det viktigste og mest centrale som dukker opp i løpet av en tenåringsliv, altså ved siden av skolen. Da vi går ut og fester og ruller i sånne her egne busser med egne drakter. Ja. Så hvis man skulle ønske å oppleve og se liksom hele poenget med det hele, så ville det være å komme på vår nasjonaldag. Den 17. mai. 17. mai, ja. Der får man se det hele med tog og alle i full drakt og nasjonaldrakter og sånt. Og du skal på russebuss i år? Ja. Hvor meget forberedelse har I lavet til det? Det er noen som legger inn utrolig mye forberedelser. Jeg kommer til å rulle med noen, så det betyr da bare at jeg henger med de menneskene jeg får lov til å sitte på med. Mens det er andre som har brukt masse, altså litt for mye penger. Opp til millioner av kroner, ikke individuelt, men samlet. Brukt millioner av kroner på en buss, bare for å kunne ha det gøy i løpet av. Hvilke norske ord skal de danske unge lære? Vi har jo lært dritsæk, vi har lært køtte, vi har lært fuckboy. Er der andre norske ord, vi skal have implementeret i det danske sprog? Ingen sånne sprog, ingen sånne ord. Nej, dem skal vi lade være med at bruge. Altså, jeg har ikke noen sånne ord som det skal la være å bruke. Jeg synes det bruker det danske ordet for godteri, altså slikk. Slikk? Det er helt forferdelig. Du kan ikke gå rundt og slikke ting, man begynner å bruke godteri. Godteri? Ja. Ja. Eller smågodt. Smågodt hedder det også det? Ja. Smågodt. Ja, det lyder nesten ligesom smørbrød, som jo er svensk. Ja, men smågodt er godteri. Ja. Og så dere burde lære å bruke, dere skal ikke begynne å si killinger, dere må si kattunger, for kattunger er ikke, kattunger er langt bedre ord. Det er et langt bedre ord, ja. Om det er et meget godt tip. Peter, jeg skal også lige høre dig, hvad kender du egentlig til dansk ungdomskultur? Altså det har den studentbussen, som dere har. Studenterbusserne? Ja, studenterbussen. Studentervognene hedder det vel egentlig. Er der noget dansk musik, du kender, eller danske serier eller film? Det har jo serien Broen. Broen, ja. Ja. Jeg har sangen fra denne yndlingstunen min. Og så har dere... Det er jo også et dansk band. Choir of Young Believers, ja. Og så har dere den der... Køb banana. Banana, her hos mig. Ja. Ja, den kender jeg også heroppe. Og hvad med de her russebusser? Fordi det er jo ikke noget, vi har i Danmark. Hvad betyder det for gymnasietiden her i Norge? På noen gymnasier så er veldig mange av elevene med på den type russebusser. Og de bruker da en god del av sin tid fram til avslutningen på det siste året på å skaffe seg buss og legge inn timer for å få den sånn som de vil ha den. Og så er det russetiden varer fra 1. mai til 17. mai. Ja. Og 17. mai er jo den norske nasjonaldagen, og da avsluttes russetiden, og så er det eksamensperiode etterpå. Men på Hartignissen er det faktisk et fåtal av elevene som er på russebuss. Jeg er som rektor svært glad for at de fleste av mine elever velger å ikke bruke tiden på det. Ja. Hvor stammer den der tradisjonen fra? Den har vært der så langt tilbake jeg kan huske. Jeg var også russ en gang i tiden, ja. På veldig, veldig lenge siden, men det tok ikke på noen buss heller. Jeg er fra et mindre sted i Norge, og der var det heller ikke vanlig at man var på buss. Ja. Til sist vil jeg høre deg, Hanna, har du en hilsen til de danske unge? Hei, dansk ungdom, det er veldig hyggelig at dere liker Skam. Vi er stolte av serien, og synes at det er veldig hyggelig at noe vi trodde var en serie laget for nett-tv for en ganske begrenset ungdomskultur har fått så stor popularitet og blitt så utbredt. Og jeg er som rektor stolt av at det også foregår på Hartignissen. Hva er det vi skal si da? Hei til kosegruppa! Dekko!